Ok, da kan vi fortsette. Så vi har begynt med føringer, og vi gikk gjennom konseptuelt hvilke føringer vi har i problemet. Startet med kapasitetsføringer, leste i oppgaver, identifiserte en type føring som kapasitetsføring, nemlig antall timer vi har tilgjengelig. Så har vi en policyføring, en føring som noen andre har pålagt oss. Gjerne en beslutning som er tatt på et tidligere tidspunkt. Det har vi her, i form av maksimalt antall overtidstimer tilgjengelig. Til slutt så identifiserte vi en logisk føring, det er gjerne den vanskelige biten. For den står ikke direkte i oppgaven, sant? Det må man tenke seg frem til. Nemlig det faktum at spesifiserer vi antallet vi produserer, altså x-variabelen, så vil den medføre at lagret blir så og så stort. Så de to variablene henger sammen på en logisk måte. Og vi må finne ut hvordan den henger sammen. Men vi begynner med en kapasitetsføring. Okay. Så vi får en for hvert halvår. Sant? For vi har ett kapasitetstall for første halvår og ett kapasitetstall for andre halvår. Så første halvår okay. Så har vi en maksimalt tilgjengelig antall timer K1 okay, så la oss starte med den K1 sånn. Så når vi velger hvor mange enheter vi skal produsere i første halvår. Det må være i hvert fall 400, men det kan være flere. Sant? Det må være i hvert fall 300, men det kan være flere. Så må vi bruke da, så kan vi da regne ut hvor mange timer vi forbruker, ikke sant? For vi har antall enhetstimer i forbruk. Så det vi vet er at det vi forbruker har nødt til å være mindre enn det vi har tilgjengelig, enig? Tilgjengelig. Og her skal vi beskrive det som vi har brukt, forbrukt. Så det vi må passe på er at forbrukt antall timer er mindre enn det like antall tilgjengelige timer. Make sense, sant? Så hvis vi går på det litt overordnede nivået, så er det da blir det lettere å løse problemet, sant? Begynn gjerne med litt skrift, sant? Fortell til dere selv, hva er det egentlig føringen sier? Jo, den sier at det vi bruker kan ikke overgå det vi har tilgjengelig. Make sense. Så hvor mye har vi brukt? Jo, vi bruker X1A, for det representerer antall ledd A-produkter vi produserer i første halvår. Og hver av dem tar i snitt 5 timer, og det er RA. Enig? Her er det kolon. Så RA, det er da antall timer som vi bruker på ledd A-produktene, sant? Femtallet der er et gjennomsnittlig tall, for vi har slått sammen alle ledd A-produktene. Og så har vi da ledd B-produktene, det er da RB, gange X1B.
Og det er da antall timer vi har brukt. Okay. I timer da. I timer. Så legg merke til at enheten er som sagt viktig å holde styr på, for at når man skal beskrive føringer, så er det gjerne enheten en faktor vi må ha med for å få det til å bli rett. Sant? Hvis vi roter med enhetene, så blir det fort rot i ligningene, og man kan uttrykke den feil. Så hvis vi setter inn verdiene, Det å sette inn verdiene, det krever jeg egentlig ikke at dere gjør. Det er nok å skrive det sånn som dere skriver det nå, for dere har allerede sagt hva RA er for noe, ikke sant? Dere har sagt at RA er 5. Men hvis dere nå hopper over det og bare skriver 5 i stedet for, 5 X1A pluss 6 X1B, mindre enn eller lik, K1 er 4000, den og den er den samme, bare satt inn tallene, ikke sant? Innsatt tall. Eller verdier heter det. Den her er unødvendig. For vi har i prinsippet allerede sagt hva tallene er. Så det å skrive opp tallet i etterkant, det gir bare mer arbeid i prinsippet. Men hvis dere vil, så kan dere godt hoppe over den og skrive den også. Greit nok. Men her er dere litt mer spesifikke, sant? Bommer dere på tallet her, så er det feil. Skriver dere den riktig, men bommer på tallet der, så er det likevel rett. For da har dere vist at dere logisk har tenkt rett. For andre halvår, ja, den ser jo akkurat like annet da. Vi kan jo begynne med kapasiteten, K2. RA ganger X2A, andre halvår, pluss RB ganger X2B. Ok. Akkurat samme ligninger, bare at vi har endret fra 1 til 2, sant? Andre halvår. Jeg smiler fordi jeg er litt slem med dere da. Er det all tilgjengelig kapasitet? Er dette her antall tilgjengelige timer? Så den K-en her, den representerer regulære timer, ikke sant? Den representerer antall årsverk i timer. Uten hva? Altså, vi har en dimensjon til her, ikke sant? Det er derfor jeg lagde den klamma litt lengre, da. Og dette her er jo typisk, da, at det er lett å tilgjengelig. Så vi har ett bidrag fra faste timer, regulære timer, men vi har også et bidrag i antall overtidstimer. Det er en faktisk kapasitet vi kan bruke, sant? Enig? Den har vi glemt. Vi må ta med overtidstimene. For når vi skal produsere antall produkter her nå, så kan det hende at vi bruker over den. Men det kan hende at det likevel går, da, for at vi kan bruke overtidstimene på det resterende. Og vi har jo tatt en beslutning om at vi har
Så mange overtidstimer skal vi bruke i første periode, og så mange overtidstimer skal vi bruke i andre. Så vi må legge til overtid. Står det to der? Det var én, ja. Det er det du ville spørre om. Riktig. Ikke ta maksen, for den representerer ikke det vi har valgt, sant? Så hvis vi bruker maksen nå, så sier vi at vi har mer overtidstimer enn det vi faktisk har bestemt oss for å bruke. Så det er viktig at det er variabelen her. Det er et godt spørsmål. Viktig at det er variabelen og ikke den makstallet. For den her representerer grensa vår. Men den her representerer hva vi faktisk velger. Og det er den som er med og gir oss antall tilgjengelige timer. Så i prinsippet da, 4000 pluss O1, jeg glemte den der da. 4000 pluss, og så sier vi ja, vi bestemmer oss for å bruke 50 av de 200 overtidstimene. Da kommer det pluss 4000 pluss 50. Så samme her. Og da er det for periode 2. Forbrukt. Tilgjengelige timer og antall forbrukt timer. Setter vi en tall for den, da kommer ikke til å gjøre det så mye flere ganger enn dette. Innsatt. Da er det 5 ganger x2a pluss 6 ganger x2b. 6000, sant? For noe i andre pluss O2. Var det komplisert, eller? Så at, matematisk modellering, det krever gjerne én ting. Det krever litt erfaring. Det krever at man setter seg ned og gjør det et par ganger. Så dette er litt mer på plass. Hvis dere føler at dette er komplisert, og ja, det her datt jeg av for oss. Vet du hvorfor dere datt av i så fall? For det er veldig mange ting å holde styr på en gang. Mange datastørrelser, sant? Hva var R igjen for noe? Svarten. Ja, det glemte vi, sant? Hva er det K for noe? Ja, det glemte vi. Altså, det gjør at hele den affæren her blir litt vanskeligere. Det trenger litt å synke ned, og det trenger man at man jobber med det. Men når man har fått det litt i blodet, så går det mye lettere. Bare så det er nevnt. Ok, da har vi tatt kapasitetsføringa. Da går vi over til policyføringa. For vi husker at vi hadde en policyføring. Som omhandler da, nå kommer den maksimale. Nå skal vi ta høyde for at vi har et maksimalt antall overtidstimer tilgjengelig. Maks antall overtidstimer. Ok. Så hvor mange har vi valgt? Ja, vi kan jo starte med føringa. Jo, vi har hatt i første halvår. Ja, vi skal skrive den litt mer effektiv nå. Ups. Vi har altså at OM1 er da maksen. Maks antall
Og da må vi passe på at det vi faktisk velger må være mindre enn den, sant? Så O1 er jo da hvor mange timer vi faktisk velger å bruke. Valgt antall. Det var jo da i timer da. Så den der føringen ble lett. Det er rett og slett en maksføring. Og vi sier da at variabelen har nødt til å være mindre enn den. Så vi kan velge fra 0 til 200 her. Så innsats så blir det da 200, og da kan antall overtidstimer være fra 0, for vi vet at den har nødt til å være positiv, og mellom til 200. Det har vi nå sagt matematisk. Og da har vi tilsvarende for andre halvår. Valgt antall, maksantall. Ok. Så den var jo enkel da. Det er greit, fint når det kan være enkelt også. Så kommer den som er litt røft da. Logisk føring. Jeg skal gi et navn på den. Alt er greit å gi navn på den, for da vet vi hva vi snakker om. Jeg kan for lagerbalanse, kaller jeg den for. Kaller det for lagerbalanse. For det er nemlig en sammenheng mellom produsert mengde, enig, etterspørsel og lagret. Men det er ikke så lett å få tak i den. Det er ikke så lett å definere den. Og så logikken er sånn som det her. Legg merke til at når jeg regner ut den her nå, hvor mye jeg kom frem til lager, jeg antok 450, sant? Og så endte vi opp med at lagret har vi 200. Legg merke til at jeg brukte en del data. Først brukte jeg det jeg hadde inngående, det la jeg til. Så jeg hadde 450 pluss 50, så jeg la til inngående. Da er det 500. Så trakk jeg fra antall vi kom til å selge, minus etterspørselen, det er 300. Og da sitter jeg igjen med neste periodes lager, som er 200. Og det er logikken. Og det kalles en lagerbalanse. Jeg bruker ofte å visualisere den også. Men hvis jeg skal si det der med ord nå, akkurat det regnestykket gjorde nå, kan jeg si med ord. Og da sier jeg gjerne inngående. Den er noe første streken, skal ikke være det. Inngående lager. Ja, skriften min da. Inngående lager. Der er det et punktum. Inngående lager. Pluss. Produksjon. Enig? Så vi starter med at vi har et inngående lager, pluss det vi bestemmer oss for å produsere i den perioden vi ser på, første halvår, minus det vi kommer til å selge, ja,
kan si faktisk, vi bruker bare ordet lager, så sier vi da inn på lager. Inn, hva skal jeg bruke? Lager inn kan jeg bruke. Sorry for det. Kall den for lager inn. Det er det da som kommer inn på lageret. Det er da i form av, i vårt tilfelle så er det i form av produksjon. Vi produserer, da kommer ting på lager, sant? Vi produserer kun til lager. Minus, sorry, ut, da kaller jeg det lager ut. Og det er da det som går ut av lageret. Det er da etterspørselen i det tilfellet her. Det blir da utgående lager. Lager. Den der tar jeg sånn firkant rundt. For det fortjener han. Dette er en balanse. Balansen sier det at før og etter skal være balansert. Det betyr at det kan ikke bare oppstå lager av seg selv, det må komme fra en plass. Det kan ikke bare forsvinne lager av seg selv, det må forsvinne av en årsak. Så det er ingen, det går ikke an å trylle seg fram til lager. Det går ikke an å forsvinne lager. Jo, men det finnes svinn, kan dere si. Ja, svinn finnes. Det er derfor de kaller det for lager ut. For lager ut kan være svinn. Det er noe som forsvinner fra lageret. Da putter den bare inn der. I tillegg til etterspørsel, så har vi 10% svinn. Da får vi 10% ut fra lageret. Enig? Det er bort fra lageret. Så dette er, denne der er superviktig. Og det er en balanse fordi at det er et likhetstegn der. Altså, jeg bruker ofte å Jeg bruker også illustrere den her med en sånn tank da. Sånn rent grafisk. Hus av marmor har tanker. De lagrer slurry på sånne gigantiske, hvite, svære tanker. Så hvis vi tenker oss at vi har en tank nå da, kanskje litt mer midt i... Så dette her er en figur som svarer til den logikken her, ok? Og vi tenker at vi har et nivå, her ligger lageret, det er slurry som ligger og skvulper. Så er dette her inngående lager. Ok? Det er der. Ok, og så tenker vi oss at det kommer inn noe på lager. Så det som er viktig her, er å se på ting fra lagerets synspunkt. Sant? Tenk at vi ser på lagret, vi måler av nivået her. Så inngående lager er den høyden vi har her. Ok? Det er inngående lager. Så bare måler av nivået. Dette er jo nøyaktig hva som skjer hos systemarmor. Så produserer de et eller annet. Men det kan også komme fra andre kilder. Vi bare sier at nå kommer det inn et eller annet. Da lager vi rød. Så mye produserte vi det halvåret. Det er da lager inn. Ok? Så nå har nivået økt, sant? Men så spiser vi også, kommer til å spise også noe fra lagret. Det er noe som går ut av lagret. Så da
Da spiser vi ned, da vi, når vi tenker at vi her, så spiser vi nedover, så havner vi her, si. Så inngående lager er den høyden der. Det er da inngående lager. Mens dette er da lager ut. Er da den høyden der. Da spiser vi ned igjen. Kan ta sånn. Slik at vi har havnet hit. Enig? Det nivået der da, er det vi har igjen av ved slutten av perioden, sant? Dette er det vi har når vi starter. Dette er det når vi slutter. Så her er utgående lager. Ok, la oss sette oss, så nå har vi egentlig det vi trenger for å lage den ligningen her på, med de definerte dataene og variablene våre. Så la oss se på første periode, altså første halvår. Hva er inngående lager i første halvår? Hva er det vi starter med i første halvår? Det er den, enig? Så inngående lager er IA0. Så vi starter her med IA0. Okay. Pluss noe som kommer inn på lager, det er i form av produksjon, for vi produserer, og når vi produserer så legger vi det på lageret. XA1, eller var det 1A? 1A var det. Det er da lager inn, og det er da den høyden der, X1A. Ok? Minus det som går ut. Hva er det som går ut her da? Hva er det som stjeler fra lageret vårt? Jo, det er etterspørselen, den har vi nødt til å oppfylle, sant? Det har vi allerede sagt. Alle etterspørsel skal oppfylles. Så det er den. Det er en. Ja, det var A1. Ok, så det er da den grønne biten de spiser av. Og hva er det vi sitter igjen med da? Jo, da sitter vi igjen med det lagret vi har ved slutten av første halvår. Og det har vi definert som den størrelsen der. Lager ved slutten av første halvår. Så det er den der, I1A. Så det er I1A. Ok. Så det var for produkt. Så dette her kaller vi for lagerbalanse. For A. Ok. Og legg merke til at det er faktisk balanse, for at vi fotfølger bare, vi ser bare på lager og ser hva som skjer. Vopp. All form for bevegelse i lagret har vi en forklaring for.
Vi kunne ha lagt til svinn, vi kunne ha lagt til mye rart her. Vi kunne ha lagt til at vi kjøper inn i tillegg, at vi både produserer, men også kjøper inn. Det kan vi gjøre. Det er mange komponenter som gjøres. Det er mange, Brunvoll gjør det for eksempel, i mange av komponentene sine, så produserer de noen, men de kjøper også inn noen. Da hadde vi fått et ekstra ledd her på lager inn, nemlig det vi produserer pluss det vi kjøper inn. Den ligningen her er helt generell. Den dekker mye mer enn det spesielle caset her, hvor vi bare har produksjon og etterspørsel. Vi har da en tilsvarende en for produkt B. I første periode. Så vi har lagerbalanse for B i første halvår. Ja, da har vi også for andre halvår. Andre halvår. Inngående lager. Hva er inngående lager i andre halvår? Ja. Riktig. Det vi slutten av forrige, er det inngående i neste, sant? Det skjer ingenting på det. Så det er helt korrekt. Så her er slutten, sant? Utgående lager er inngående lager i neste periode. Kjempebra. Så i 1A er inngående lager. Pluss det vi produserer da, i andre periode, det er X2A. Det er det da som kommer inn på lagret. Minus det vi selger, XA2, skulle vært 2A, er lik det vi skal sitte igjen på lager ved slutten av året. Og det har vi bestemt at det er lik 0. Men vi har gitt et symbol i A2. Det er det som skal være utgående lager. Så vi har sagt det at vi skal ikke sitte igjen med noe ekstra, vi skal ha 0 på lager ved slutten av året. A2. Så det er lagerbalanse. For A i andre halvår. Samme da for B. Akkurat likadan, bare at vi bytter med B. Ok. Så vi har 4 ligninger som krever at lagret, at det ikke kan skje noe sånn hokus pokus på lagret. Det var en logisk føring. Vi fant den som en logisk sammenheng mellom produksjon og lager. Og den logiske sammenhengen, den beskrives sånn som det her er. Så det som er viktig er den setningen her. Er man nøye med den setningen her, husker man hvilke definisjoner man har hatt, så kan man enkelt skrive opp ligningen. Glemmer du den, eller går glipp av den, så er dette her gresk. Så derfor er det utrolig viktig å ha med logikken, oversette logikken til de størrelsene vi har definert.
Da er vi ved veis ende med modellen. Og nå har vi altså en drøss med data. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 variabler. Vi har 8 variabler vi skal bestemme. Og vi har 10 føringer. Nei, 8 føringer. Vi har 8 føringer. Hva er optimalt? Hva er beste plan? Hva er optimale verdier for dem? Hva er optimale verdier for den? Hva er optimale verdier for den? Slik at totale kostnaden er minimert. Jo, da har vi en mulighet. Vi kan svoppe opp et Excel-ark, putte inn alle dataene, og så kan vi begynne å tenke hva skjer hvis vi gjør forskjellig hele tiden. Altså bare endre litt tall på hvor mye vi produserer. Og så har du gjerne sånn at hvis en føring blir brudd, så blir det rødt, sant? Så ser du at her, det er fint, men dette fungerer ikke. Du har brutt en føring. Det er ikke gjennomførbart. Tenkte at jeg skulle vise at det finnes programvare som kan regne ut dette for oss. Da må jeg bytte til laptopen. Man kan bruke sånne utvidede moduler i Excel også for å gjøre det, men man har også mer dedikerte verktøy. Så dette programmet her kalles Lingo, og er da en sånn, et program som man kan bruke for å nå må jeg nesten zoome, ja, ellers blir det jo helt gærent. Ja, zoom. Boom. Zoom. Svart med om man zoomer her da. Noe som heter Zoom. Zoom, Windows, anyone? Control plus. Du må ha et vindu. Slo jeg av i nå? Stek. Hallo. Open. Zoom. Kontroll pluss. Funka dårlig. Svarteste. Zoom. Personalize. Zoom. Zoom. Det var da svarte. Zoom. Kommer med. Se der, vet du. Zoom disabled. Det ser bra ut. Det her ser ikke bra ut. Det er noe som, er det flere som hater Windows 8, eller? Disse programmene her er noe av det verste som finnes. Hmm.
Ja, jeg tenkte jeg skulle liksom vise hvordan man løser det her da. Det er jo litt tungt å ta printscreen hele veien gjennom, men... Man kan ikke et program som klarer å ha zoom, vet du, svarte. Det gikk ikke akkurat i fordel for Lingo. Søppelsekk. Nei, jeg får ta og sjekke hva zoom gjøres i neste forelesning. Forresten, så... Tanken er at vi skal løse dette problemet her med hjelp av Lingo. Zoomen funker ikke, så det blir jo leselig for dere. Zoomen funker, men jeg bare vet ikke hvordan man gjør det. Vi går gjennom det, vi fortsetter med det neste time. Som blir på onsdag, fordi fredagen går bort. Så vi skal legge ut dette her på Facebook og sånn. Fredagstime, neste De to fredagstimene går bort. For da skal jeg bort. Og vi tar dem heller på onsdag. Så da går vi gjennom å vise løsningen av problemet. Ved hjelp av å kjøre Lingo. Greit, da tar vi øving.